Hva er liksom det største VM-minnet for din del? Jeg tror nummer én må være semifinalen i Belo Horizonte i Brasil, der Vestnasjonen tapte 1-7 for nådeløse Tyskland. Da gråt store og små på tribunen. Dette var jo VM-et der Brasil skulle revansjere et nasjonalt traume, tapet for Uruguay i 1950, og så fikk de bare enda et traume å bale med. Og i år, hvem tror du kommer til å levere de store øyeblikkene? Nei, altså, Brasil har for vane å feie gjennom gruppespillet, og det tror jeg de gjør igjen. Du regner med at de store lagene og de store navnene skal levere, så vet jeg at mange av de kommer til å skuffe, og mange andre kommer til å overraske positivt. Sånn er det i alle mesterskap. Og det er jo litt av sjarmen her, at man ikke vet på forhånd da, hvem som skal ha sitt store mesterskap. Men Messi kommer jo heller ikke utenom. Han har kanskje sin siste mulighet til å bli verdensmester med Argentina, og da er jo på en måte hans fotballliv komplett. Hva med noen underdogs vi bør se opp for? Det blir noen underdogs som kommer til å overraske. Costa Rica vant gruppa for 4 år siden, sant? Det kom helt ut av det blå. Sånn kan vi oppleve igjen, et lag som bare har flyten, har forberedt seg godt, får det til å stemme, kommer godt i gang og så videre. Men hvem det er det veldig vanskelig å stå her og si.